Tre løpende piker i juni, ut av en solsøvn i klingende søndagsdyp, med håret i vindende speil. Tre løpende piker, lattermilde som lange, lysende døgn. Hvorfor løper de? De løper i vindenes lysthus, gjennom de gamle historier løper de hit i fortryllelsers omkrets, i stemmenes skinnende kretsløp av mødre og døtre. Tre piker i løvelv av grønt og forventning av sorg og fiol, hver til sin sommer, kanskje for siste gang, løper de inn i hverandres barnestemmer, rett opp på himmelen, høyt over sommerlandene.